Manglende risikoforståelse fører ofte til forsinkede prosjekter, ulykker og andre uønskede hendelser. Dette kurset gir en grunnleggende forståelse av hva risiko hvordan risiko kan styres, og hvordan risikoforståelse hjelper oss til å ta bedre beslutninger. Kurset passer for alle ansatte. Vi snakker om risiko på forskjellige måter, i ulike sammenhenger eller situasjoner, ofte uten at vi klar over det. Men hva risiko? Hvis du tenker på din egen hverdag, kommer du kanskje på tiltak du kan gjøre for å unngå at noe skal gå galt? En av grunnene til at det kunne bli ranet, var at det gikk i et strøk det ikke burde. Det kan de unngå hvis de vet hvor det ikke lurt å gå. En av de mulige konsekvensene er å finne ut hva som kan skje, ta gode valg og gjennomføre de beste tiltakene, kan du påvirke både sannsynlighet. Tiltakene har også helt forskjellige ulemper. Når du også ser på ulempene, vil prioriteringen kanskje endres. Til slutt må du spørre om det noe du kan gjøre for å påvirke ulempene. Som regel trenger vi flere barrierer som skal fungere uavhengig av hverandre, spesielt hvis det at en barriere svikter kan føre til en stor ulykke. For å få til det, må vi jobbe systematisk. Alt dette kan du gjøre for å redusere risiko på din arbeidsplass. Gjør du dette, bidrar du til en god sikkerhetskultur.